Og så skulle den være lun, men ikke for ende. Ja, og så skulle du droppe fløten i tillegg. Han vil altså ha en lun kake oppå is, uten fløte. Ja, og uten at den renner. Jeg ble litt usikker. Bytt ut isen med sorbet. Hva tror dere om det? Sånn karamellsaus, fikser dere det, eller?